Hei, nå jeg så heldig å få stå her på det man kan kalle Oslos tak. Det I hvert fall taket på Oslos mest kjente og I sin tid mest omdiskuterte høyhus, Biskop Gunnerus gate 14, på folkemunnet kjent som Postgirobygget. I det byene våre planlegges og bygges stadig mer kompakt, vil man se at takene vil bli et viktigere byrom, både som sosial møteplass, et sted for rekreasjon og et sted for dyrking. Men det å bygge og utvikle gode, velfungerende tak har både en teknisk side som handler om krav og hensyn, og en sosial og kulturell side som handler om hvordan menneskene faktisk vil ta dem I bruk. Du interessert I dette temaet, kan du melde deg på kurset Taket, det nye gulvet, som finner sted på NAL 28. november. Det skal blant annet handle om overvannshåndtering og energiproduksjon, men også om sosialt bruk. Jeg heter Knut Skreiner og jobber som sosiolog hos Rodeo Arkitekter. På kurset vil jeg snakke om takhagen som konsept, og hvordan dette innebærer en forhandling mellom det offentlige og private, og mellom ulike bruksformer. Folk forbinder taket med fester og panoramautsikt, og hagen som et privat sted å trekke seg tilbake. Hvordan mennesker kommer til å ta I bruk taket vil trekke på tidligere tradisjoner, men man vil også se kreativitet som fører til nye bruksformer som man ikke kan planlegge for. Hvilken rolle takene skal ha I menneskers liv om 10-20 år ganske åpent. Derfor bør man ikke bare utvikle takene med forankring I det kjente og trygge, men man bør også gi rom for kreativitet og planlegge for det uplanlagte, så at menneskene selv kan definere hva takene skal være.